Så, jenter, det er jo bare den første dagen. Gjør oss eldre! Dere finner dere snart til rette. Eldre! Det er for faen. Eldre! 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 Vær så snill! Fibre, svisker og alt mulig mildt. Dette var ingrediensene som ble valgt for å gjøre de perfekte små jentene en anelse eldre. Men professor Etonium gjorde alt helt korrekt. Og det skjedde ingen uhell. Alt gikk på skinner. Litt av et antiklimaks, spør dere meg. Nå, jenter, bare en teskje på hver av dere. Ellers kan dette få svært alvorlige konsekvenser. Ja da! God natt, jenter. God natt, professor! Tror dere den virker? Kanskje vi må vente litt? Vente, jeg får småunger. Vi trenger mer av den magiske jusen. Dan, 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 dan. Vi lister oss. Boble! Er dere sikre på at dette er så lurt? Kanskje vi kan prøve å snakke med de andre barna på... Eller vi kan bare drikke det og se hva som skjer. Skål!